Fuck livet mitt. Hvorfor måtte vi brenne to hjelmer? Nå må du tenke litt på miljøet her, din kuk. Grillkull forurenser dritmøtje. Ja, men hva skal vi grille da? Det har vært din jobb å ta med marshmallows. Din eneste jobb, din kuk. Så hjelmen ble brent levende for ingen grunn? På grunn av deg! Det er digg å få en hård pikk langt opp i raven! A faggot you are! Up the fuck? Shut you must! Og kjeft, kuk! Eller siva det på grill! Intimidated? I am not. A bitch? You are. Politisk ukorrekte pikk salamander! Jeg hadde fuckings lyst på marshmallows.